Godmorgen! Nå har de fleste våknet. Klokken er sånn 9:50, noe sånt. Og i dag så skal vi først til den botaniske hagen og ta bilder. Så skal vi på senkveld, altså jeg har skjønt det. Kanskje vi skal til operataket også, jeg husker ikke helt. Men det finner vi ut da. Og jeg skal vise mitt koffert av et rot. Her er kofferten min, og jeg har ikke kontroll på noen ting. Alt er rotet det. Jeg gleder meg til frokost, og så drar vi hjem i morgen. Men jeg vet ikke helt nå. Oi, vi drar hjem i morgen. Drar vi hjem i morgen? Det er torsdag i dag, vi drar hjem i morgen. Oi, ja ja. Nå har jeg laget frokost, og jeg har tatt på meg klær, men håret mitt ser litt sånn rart ut. Strikk i håret, men det ligger litt langt nede. Men jeg har tatt på meg klær. Kult. Jeg har fortsatt prislappen på genseren min. Ja. Nå må jeg sette meg i stuen og spise maten min med alle sammen, siden vi er gode venner. Ja, 10:21. Det er 10:30. Yes. Klokkelæring. Frokosten min var veldig fin i dag, men jeg må blande den i sammen sånn. Jeg bare spiste yoghurten min, og så plutselig kom det en banan, og da... Og da ble jeg veldig lykkelig, fordi jeg hadde glemt å ha banan i yoghurten min. Jeg er veldig glad fordi at Ylvis kommer på senkveld i kveld. Og Stian Blipp så klart, for han er jo programleder. Men, da jeg var liten, så hadde jeg lyst til å bli komiker. Og det var mine største idoler. Jeg tror vi snart er klare til å dra. Og jeg har nødt til å pusse tenner, for det har jeg ikke gjort enda. Så nå, vent litt. Jeg må ha bra lys på dette punktet her. Dette er en viktig del. Hold på å falle ned fra sofaen. Det hadde vært kaotisk. Så nå skal jeg ta dere med på min buss. Jeg skal ta dere med på min pusse-tenner-opplevelse i Oslo! Skal jeg ta på meg votter? Into the bathroom I go. Oi! Nå stilte jeg meg egentlig i dusjen. Man skal jo ikke pusse tenner når man står i dusjen. Eller, noen gjør vel det. Jeg må skylle denne. Å, det var Anna. Jeg trodde ikke det var Anna. Leppene mine var tørre hele turen, men jeg glemte det at jeg faktisk har med meg favorittleppomaden min her. Jeg har faktisk med meg, har du sett Peppa Gris leppomaden min, Maren? Jenny leter etter Peppa leppomaden sin. Jeg fant den! Peppa leppomaden min. Her har vi han. Peppa leppomaden. Hun følger etter meg overalt. Til og med til Oslo. Men det passer så bra, for leppene mine er så tørre. Jeg må denne med meg i lommen hele tiden. Nå skal vi prøve å finne veien til den botaniske hagen. Vi bare følger skiltingen. Jeg har også med meg dette kameraet, så jeg kan ta noen bilder med det, om jeg vil det. I'm so excited til å se planter! Jeg elsker planter. Planter i livet mitt. Jeg burde bli plantolog. Det småregner litt. Jeg gleder meg ekstremt mye. Jeg håper de har åpnet drivhuset også, for i Bergen så er ikke drivhuset åpnet. Og jeg har så lyst til å gå inn i drivhuset, for det er drømmen min. Jeg har lyst til å se på alle de kule plantene inni drivhuset. Wow! Jeg elsker planter. Jeg har 10 milliarder planter på rommet mitt. What the frickety frick? Jeg gleder meg skikkelig, skikkelig mye. Jeg holder på å falle. Au, her var det varmt. Oi, oi. Hva søren? Jeg er i planteuniverset. Jeg elsker dette så mye. Kan noen ta bilder med meg? Jeg elsker dette. Overgiret. Jeg er liksom inne i jungel. Men kameraet mitt får gå opp hele tiden, for det er så varmt. Å, det her er så nydelig. Det er nydelig. Holy macaroni, kardemommebyen. Nå skal vi inn i enda et drivhus. Jeg gleder meg veldig mye. Jeg håper jeg fikk noen bra bilder. Jeg føler jeg ikke er så bra på bilder. Men det går bra. Dette heter palmehuset. Dette er palmer. Wow. Som jeg sa, så er vi inne i dette her palmehuset. Men jeg har i alle fall fått tatt 4 bilder. Et bilde av meg og Anna. Et bilde av en vegg med roser. Et bilde av meg inni mange planter. Og enda et bilde av meg inni mange planter. Det er alt jeg rakk å ta før jeg var tom for film. Jeg elsker jo dinosaurer, og her, jeg vet ikke om det er meningen at jeg skal ta den om, men det er en dinosaurfigur. Og så er det et skilt der det står dinosaurmat, så er noe av det her dinosaurmat. Det er veldig kult. Nå skal vi ta gruppebildet, så jeg må bare... Oi da. Perfekt. Jeg håper ikke jeg er vårt i rumpen nå. Jeg elsket dette stedet, fordi jeg elsker planter. Nå holder vi på å ta gruppebildet. Se hvor mange blader det er på bakken. Hvordan gjør jeg dette? Jeg håper det går an å se noe nå. Det var gruppebildet med votter på. Hvis jeg får dem, så kan jeg sette inn alle gruppebildene vi tok. Klikk, klikk, klikk. Jeg kan danse mens dere ser bildene. Ok, jeg håper dere likte bildene. Hva skal vi nå? Noen vil på operataket. Jenny vil hjem og hente enda en pakke med film til Colorado i kameraet sitt. Og nå holder jeg på å ta på meg jakken min. Nå er vi tilbake til leiligheten, så jeg kan hente mer film til kameraet mitt. Og her er 20 film. Jeg bare tar med alt sammen. Og så skal vi på operataket. Jeg klarer ikke å åpne døren. Det er en katt der! Jeg har fått med nytt vloggkamera. Hei, vloggen! Vi tok et nytt gruppebilde med dette kameraet. Jeg håper alle kommer.
Vi løpte til barn, eller barn, eller hva det heter. Og så var det sånn at vi hørte på den høytaleren at det var 5 minutter til vi skulle kjøre. Så vi hadde ikke trengt å løpe. Nå skal jeg kjøpe kakao på Narvesen igjen, fordi jeg elsker kakao. Jeg må ta ut av klemmene mine, fordi de bare hjelper. Jeg har så sinnssykt mange ting. Jeg har den her, og så er den her rundt halsen. Så har jeg bottene mine, og så nå har jeg kakao i tillegg. Så jeg har veldig masse å bære på. Nå skal jeg lete etter skillelager. Er det en skillelager her? Jeg har så lyst på skillelager. Jeg vet ikke hvordan, men jeg har allerede drukket opp denne kakaoen. Den er så god. Nå er vi ved operataket. Jeg har vært der før. Første gang jeg var på operataket var det så mye vind at jeg ikke kunne se noe. Fordi håret mitt var i veien på grunn av vinden. Men nå var det ikke så mye vind, og jeg skal ta bilde med dette kamera fordi at det er gøy. Det hørtes ironisk ut, men det var ikke ment ironisk. Dette her blir en bratt tur opp bakken. Climbing to the top in my safari pants. Jeg smiler. Ser man ansiktet mitt? Boop, boop, boop. Tenk om vi faller ned her. Farlige greier. Mm-hmm. Birdie bird! Det er 2 birdie birds, hjelpes meg! De så var skumle. Hei! Jeg har virkelig på meg safari-buksene på fuglesafari. Vi er på fuglesafari. Hjelp, hjelp, hjelp! Jeg er redd! Hva står det så bak meg? Nei, hjelp! Han var skummel, tenk om han biter! Nei, jeg tør ikke. Hjelp, hjelp, hjelp! Han beveger på seg! Hjelp, han er veldig nær nå! Han bare står her mens alle står og tar bilder av han. Han blir sikkert lei seg hvis vi går. Nå skal vi tilbake igjen til leiligheten. For det er jo ikke så lenge til vi skal på sengkveld. Jeg gleder meg veldig til vi kommer hjem og skal spise lunsj. Fordi jeg har jo pizza til lunsj, fordi jeg hadde jo pizza til middag i går, og jeg har mer igjen. Og da kan jeg spise det til lunsj. Vi fikk gratis energidrikk i en kopp. Det var sånn eple. Så jeg skal smake den. Det smaker et eller annet jeg har smakt før, og det var veldig godt. Det smaker mozell. Det var en dame som spurte om sønnen sin på 4 år kunne få energidrikk. Det er en gjeng her med mange fugler, minifugler. Nei, nå flyr det! Så nå er vi tilbake igjen i leiligheten. Vi har drevet og tatt mange bilder i dag med Polaroid, kameraet mitt. Og jeg kan vise litt og fortelle. Jeg prøvde å fortelle i sted på den botaniske hagen, men jeg kan gjøre det ordentlig nå. Her er meg og Anna. Det var det siste bildet vi fikk tatt før jeg måtte bytte film. Veldig søtt. Her er et bilde av en vegg med roser og noen blå blomster og jeg vet ikke. Det var bare inne på den botaniske hagen. Dette her bildet er meg omringet av planter, eller halmer. Jeg var på safari-tur. Her er nesten det samme bildet, bare zoomet mer inn. Her er når vi skulle inn i den botaniske hagen, og så bare tok jeg et bilde utenfor. Her er det bildet vi tok da vi reiste hit på flyplassen. Etter jeg hadde hentet ny film. Alle disse bildene her er med den nye filmen. Og jeg tror det er noe galt med den filmen. Det kan være den er sånn gammel eller noe sånt. Fordi at alle har blitt litt gule. Her er det et bilde av en katt i vinduet. Jeg vet ikke om det går an å se katten en gang. Jeg likte kattepusen. Og her er et bilde av oss på T-banen eller metroen. Jeg vet ikke hva det heter. De to neste bildene er veldig gøye og veldig interessante. Fordi at her er et bilde av alle sammen med måken. Eller utenom Tyra da, for Tyra tok bildet. Og her er et bilde av måken. Nå skal vi spise litt. Jeg skal varme opp pizza. Nå spiser jeg alltid mat fra rice bowl. Dette ser veldig ekkelig ut. Det er nudler med egg, broccoli og tofu. Så nå skal jeg smake. Det var godt, men det var veldig gummikonsistent. Ja. Da skal jeg smake litt tofu også. Men det smakte kylling. Syra er vegetarianer, by the way. Og spiser ikke kjøtt. Jeg vet ikke om dette her er godt, men jeg har funnet fram pizzaen min som jeg har pakket inn. Jeg har i alle fall tenkt å pakke ut pizzaen min. Jeg tror ikke jeg gidder å varme den, men jeg skal se om den er god kald. Hvis den er god kald, så spiser jeg den kald. Den er helt grei kald. Jeg bare spiser den kald. Det er jo helt fint for meg. Jeg tror jeg egentlig holder på å bli påkjørt. Men nå er vi på vei til banemetro-tingen. For å dra på senkveld. Og etter det så skal vi på restaurant. Jeg har bare med meg dette nettet med tingene mine. Jeg løper litt. Jeg håper det går fint at jeg har med kameraet mitt inn. Jeg følger på noen produksjoner så hadde de ikke tillatt det. Men jeg får se hva som skjer. Alt på siden, nå er vi på bybanen. Det er vi ikke. Jeg er ekstremt forvirret. Fordi vi skal være der om 10 minutter, men det tar 17 minutter å ta denne banetingen. Vi må tydeligvis løpe for å rekke det her greiene. Nå løper vi opp en rulletrapp. Nå prøver vi å finne ut hvor det er vi skal. Å nei, vi løper! Løper på veien! Nå er vi 3 stykker som holder hender. Antall ganger jeg har løpt over foran en bil. Det er veldig mange ganger. Ja, ja. Nå har vi fått sånn her markering. Og nå må jeg gå på do, for jeg holder på å tisse på meg. Selv. Vi skal på do! Dette er veldig spennende. Kokevarmt her inne. Vi trodde jo vi kom til å komme for sent, men nå har vi stått her dritlenge. Så vi hadde ikke trengt å løpe til det hele tatt. Wow, her var det røyk. Jeg sitter med Sigrid. Jeg vet ikke hvor lenge vi skal sitte her før det skjer noe. Men vi tar det som det kommer. Nå er vi ferdig, og nå skal vi ta busset der vi skal spise. Vil du være med i videoen min? Hello, vloggen! Det er ikke vlogg, det er vlogg! Sorry, hello, vloggen! Hva skjer i dag? Hva skal vi gjøre? Nei, jeg vet ikke. Ta en salto eller noe. Ta en salto, ok, er du klar? Hva? Nei, herregud. Oh, shit! Hvis jeg bare snurrer skjermen, så ser det ut som det å gjøre det. Det klipper du til. Ja, ja, jeg fikser det. Husk å like og subscribe. Men vi skal i alle fall gå og spise middag. Jeg vet ikke hvor. Night Talk Diner. Jeg har et siste spørsmål før jeg går herfra. Er det noe jeg klarer å stjele med meg hjem? Stjele med deg noe hjem? Med meg til Bergen som et minne. Det er noe
Ok, sikkert. Hvis du venter, skal du få etter å bestille med deg igjen. Ok. Vi skal ha sammen to cue cards. Ja, men her har jo Marius logget på, sant? Vi kan ikke vise deg alle hemmelighetene. Ja. Vi går jo med dem, så det er her sant? Vi lager i vår skole. Ja, ja. Så det var en driftgave, da. Så den spesielt for seg. Åh, jeg er glad! Tusen takk! Lykke til med livet og YouTube. Og alt sammen. Ha det godt. Vi løper for å rekke bussen. Nei, jeg tror det er en av de sånn hyggeligste folkene jeg noensinne har møtt. Nå har jeg to manushort og en energidrikk. Og jeg elsker jo energidrikk, så det blir det mest fantastiske gaven noensinne. Nå skal vi inn på bussen, og vi har ikke tatt buss før. Det her, eller, ja, vi har tatt buss før, men ikke i løpet av denne turen. Lol, hjelp til. Det her vi skal spise, og vi har en reservasjon. Det er en freakity freak. Vi har en reservasjon klokken 8:30, tror jeg. Så da gleder jeg meg veldig til å spise. Nå har jeg hjelpt mange folk. Nå sitter vi på en eller annen amerikansk diner-type greie. Han heter Nighthawk Diner. Jeg har bestilt mac and cheese. Og jeg er veldig spent på hvordan det kommer til å smake. Jeg har lyst til å filme det smaker, men jeg vet ikke hvordan jeg gjør dette. I dag er det fredag. I går når jeg kom hjem fra middag, så var jeg så trøtt. Så jeg orket ikke å filme noe. Jeg prøver å våkne til sånn ett, kanskje, før jeg la meg. Men det var ikke så mye å vlogge. Vi bare satt her og snakket. Og spiste chips. Jeg har spist masse chips. Og akkurat nå så er klokken sånn, jeg tror klokken er sånn 9:30. Et eller annet sånt. Og tre stykk har dratt ut fra leiligheten, tatt med seg koffertene sine, fordi at de hadde lyst til å gå og kikke i butikker, og så skulle de låse inn koffertene sine. Mens oss andre tre som er igjen, vi hadde lyst til å sove litt lengre. Jeg gleder meg litt grann til å komme hjem nå. Men jeg har hatt det veldig gøy. Det hørtes ikke overbevisende ut. Det er et eller annet med å være hjemme som er helt annerledes enn uansett hvor du er. Gi det mening. Og i løpet av denne turen er jeg klokke 1, 2... Er det bare to negler? Jeg har bare klokke 2 negler. Jeg skal prøve å vise hvordan alt rotet mitt ser ut nå. Her er det! Ja. Nå har jeg laget frokost igjen. Det er det samme som alle andre dagene. Vi har 2 timer før vi er nødt til å være ute av leiligheten. Nå tenker jeg å drikke energidrikk-colaen. Red Bull! Red Bull-colaen jeg fikk av Stian Blipp. Jeg vet egentlig ikke om jeg liker Red Bull-cola. Det var litt rart. Jeg skjønner ikke at Stian Blipp drikker dette greiene her. Men jeg er fortsatt veldig takknemlig for at han stjal den til meg. Jeg skal prøve å nyte den. Kanskje det blir bedre etter hvert. Men det er definitivt ikke favorittenergidrikken min. Nå spiser vi chips og dip før vi skal ta toget til flyplassen. Nå skal jeg bare, vi skal gå, så jeg må bare få i meg så mye sånn her ost som mulig før vi går. Så jeg skal bare, jeg tenkte så mye ost. Nå skal vi gå om 2 minutter. Jeg må gå. Vi er på toget på vei til flyplassen. Hvorfor har bilen er for stor, så jeg får sånn opp på noen av hylene? Og den er for tung. Konduktøren min. Hvorfor? Jeg holdt på å si konduktøren min.